vi på besøk til Ole Johan Lysberg på Bertnem I Overhalla. Han har da bygd seg et nytt oksefjøs. Fjøset det til 500 dyr. Det levert av fjøssystemet bygg. Det med naturlig ventilasjon. Betongveggen nederst som dyra går imot. Stålbua. Og lys I møne. Fjøset 80 meter langt. Det 20 meter bredt. Bengene ca. 7,5 meter djup og 15 meter bred. Det ca. 40 dyr I hver bengen. Det liggeplass på bakerst 3,5 meter. Der det da gummimatta fra Kreiburg. Det suding, spalter, jordan, innredning med vopa-stolper for å unngå røsting og jordingsproblemer. Det fangfronter I nedover til der de skal sorteres til utslakting. Og resten til fjøset så det nakkebom som dere ser. Det eteplass. Det halve, ca. 20 stykker I hver bengen. Vi kjører full fôr, så det veldig romslig hele tiden med fôrbrettet, for det så kraftig kost som en fôrer med. Han kjører ut fôr hver morgen, lager blanding. Kjører ut, og så har han en Leli Juno, som går en gang I timen. Og det gjør at dyra lokkes fram og et bra med grovfôr. Du ser at grovfôropptaket har gått opp etter den fôrskiven startet. Som du ser så fôrbrettet som jeg sa, 4,5 meter. Det da konstruert for eventuelt ledig vektor med tida. Og her dyra kommer inn I fjøset her når de 6 måneder, så han har et annet mottaksfjøs. Og her de da til utslakting. Så vi veldig glad for å få levert et fjøs igjen. Det tredje fjøset vi leverer til Ole Johan Lysberg. Vi har levert oksfjøs før, vi har levert slakkerishus, og nå leverer vi på nytt et oksfjøs. Og som dere ser så gummimattene på halve bengene. Lyst og trevelig fjøs.